Det spennende med å lese i Bibelen at den ikke bare inneholder bud og krav, lover og ettertavler. Den skildrer levende mennesker med sterke og svake sider, men ikke minst deres forhold til Gud. De fikk opplevelser som vi kan lære mye av og søke visdom fra også i dag. Bli med meg 2-3 tusen år tilbake i tiden og tenk på en personlighet vi vet ganske mye om, nemlig Daniel. Kort fortalt, han var en jødisk gutt som ble bortført til storriket Babylon. Der holdt han fast på troen på Gud i et hedensk miljø. Han hadde menneskelige og åndelige gaver som gjorde ham egnet til betydningsfulle posisjoner i samfunnet. Daniels bok er spennende lesning. Mot slutten av boken finner vi at Daniel forteller om en spesiell åndelig opplevelse. Daniels bok, kapittel 10, vers 10-12. Da rørte en hånd ved meg, ristet i meg og fikk meg opp på hender og knær. Han sa til meg, Daniel, du høyt elskede, forstå ordene som jeg vil tale til deg. Reis deg opp, for nå er jeg sendt til deg. Da han talte disse ordene til meg, reiste jeg meg skjelvende opp. Så sa han til meg, vær ikke redd, Daniel, for fra den første dagen du viet ditt hjerte til å vinne innsikt og til å ydmyke deg for din Gud, er ordene dine blitt hørt, og på grunn av ordene dine har jeg kommet. Vi kan sammen tenke litt på Daniels situasjon. Han hadde tilbrakt det aller meste av livet sitt milelangt hjemmefra. Han har arbeidet flittig blant fremmede, i et fremmed miljø og brukt et fremmed språk. Han følte seg sikkert ensom i det store babylonske imperiet. Men én ting holder han fast ved, å be til Gud. Han roper til Gud om å få hjelp, og når han i lange perioder føler at han ikke blir bønnhørt, fortsetter han likevel å be. Da er vi ved de bibelversene som vi leste. En engel trer fram for Daniel, kanskje mens han sover og bråvåkner, og han blir helt overveldet. Han faller sammen. Engelen reiser ham opp og gir ham styrke. Han sier, Daniel, du er høyt elsket av Gud. Det må være en varm hilsen å få. Så sier engelen, reis deg, for nå er jeg sendt til deg. Vær ikke redd, for fra den første dagen du bestemte deg for hjertet å forstå og være ydmyk for din Gud, er dine ord blitt hørt, og jeg har kommet på grunn av ordene dine. Dette budskapet må ha gjort et sterkt inntrykk. En stor og overveldende engel står der og sier, «Jeg har kommet på grunn av ordene dine.» Han sier egentlig, «Alle bønnene dine fra første stund av har gjort at jeg nå har kommet på besøk.» Og det får meg til å tenke, «Er det bare Daniels bønner som har gjort inntrykk på Gud?» Hvordan tenker jeg om det å be? Tror jeg egentlig at bønnene mine, også de jeg ba for mange år siden, er tatt vare på i himmelen? Bønner jeg ber nå, og som jeg føler kanskje ikke når fram, for jeg ser ingen endringer i mennesker og situasjoner, har de satt i gang engler til å komme med bønnesvaret? Av og til så tviler jeg, men jeg tror når jeg kommer nær til Bibelen og Åndens forklaring. Jo, det er grunn til å tro at bønnen virker, kan Daniel fortelle. Gud svarer i sin tid og på sin måte. Hele Bibelen sier det samme. Hør fra det gode Filipperbrevet, der Paulus skriver for å gi oss glede og oppmuntring. Vær ikke bekymret for noe. Men legg i alt dere har på hjertet fram for Gud. Be og kall på ham med takk.
Filipperne 4:6. Gjennom profeten Jeremia talte Gud disse ordene. Når dere kaller på meg og kommer for å be til meg, vil jeg høre dere. Jeremia 29:12. En av disiplene som sto Jesus aller nærmest, Johannes, forteller om hvilken erfaring han har med det å be til Jesus. Han skriver, «Og dette er vår frimodige tillit vi har til ham, at han hører oss når vi ber om noe som er etter hans vilje.» 1. Johannes 5:14. Hvorfor kan vi stole på at dette er sant og gir grunn til stor glede? Fordi Gud hele veien har elsket oss. Og denne kjærligheten har han vist ved at han ga sin sønn til å bli vår frelser. Vi er ikke utestengte og fremmede. Når vi tror på Jesus, har han gjort oss til Guds egne barn. Alle gode fedre hører på barna sine når de roper. Vi er små og svake, men far i himmelen hører oss. Helt fra første stund vi begynte å rope til ham, merket han seg ordene. Det er svar underveis. Engler kommer med bud. Derfor vil jeg oppmuntre deg i dag til å prøve bønnens mulighet igjen. Jesus selv sa at vi skulle be og ikke bli trette. La bønnen få noen innslag av takk for at far i himmelen har gitt sin sønn som den aller største av alle gaver, og at Jesus innbyr oss stadig til å be. Hør enda en gang de gode ordene som ble sagt til Daniel. Vær ikke redd, Daniel, for fra den første dagen du viet ditt hjerte til å vinne innsikt og til å ydmyke deg for din Gud, er ordene dine blitt hørt, og på grunn av ordene dine har jeg kommet. Daniel 10, vers 10-12. Når jeg leser og hører dette, så får jeg lyst til å innvie hjertet på nytt, til å vinne innsikt fra Bibelen og ydmyke meg for den evige Gud som har trådt fram i Jesus Kristus. Da kommer Jesus til livene våre, og bønnene blir hørt. Det gir trygghet, glede og et håp som varer livet ut og inn i evigheten. Herre Jesus Kristus, vi takker deg for det at dette er sant. Takk at vi får be til deg, at du ikke er tunghørt, men du hører, og vi tror at bønnesvaret kommer i sin tid. Lær oss tålmodighet og tro. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Himlens bønnesvar en gang.
faste Gud, kall på mig och du hjälpen skall få. Kall på mig och du hjälpen skall få.